Et helt spesielt budskap. Jeg heter Tufan, 13 og kommer fra Afghanistan. Vi flyttet fra Afghanistan på grunn av krig. Vi bodde i Kabul. Og jeg var jo 2 år når vi kom til Norge. Da. Jeg har jo sett mange nyhetssendinger og videoklipp og sånt av at det er krig der og at folk dør og sånt. Og da blir jeg veldig urolig og tenker at jeg håper at det ikke er noen fra vår familie. Da. Amerikanske fly gjennomførte i dag det mest omfattende angrepet mot mål i Afghanistan. Når jeg ser at landet mitt er i ruiner og i brand, så gir det veldig sterkt inntrykk. Da. Så jeg synes det var et viktig tema å skrive om. Da. De fleste rappere bare skriver for å skrive, lage en partylåt eller noe sånt. Men jeg har et budskap i min rap da, som jeg har lyst til å gi til andre. Hallo! Hvem er du, mister? Jeg heter Tufan. Tufan? Vet du hva Tufan betyr på mitt språk? Ja, orkan. Yes! Ja. Og hva er det du har tenkt å gjøre for oss i fjell? Jeg har et budskap da. Ja. Om at, ja, dere får høre resten i rappen da. Ja, jeg gleder meg masse. Det du rapper om og det du synger om er veldig viktig, og det er bra. Det er veldig, veldig flott å høre deg som etnisk afghaner synge om dette, så vet du hva du snakker om. Ja. Og det rører meg. Mm. Du, Tufan, du forteller en historie som er så viktig at unge mennesker får høre. Og det er så bra at du vil fortelle din historie. Jeg har sånn tro på deg. Tusen takk. Det er sånne som deg, Tufan, som kommer til å gjøre at jorda vår kommer til å bli et bedre sted. Bra. Har du skrevet teksten helt alene? Ja. Herregud, altså. Og jeg føler med deg, fordi min mor er også fra Afghanistan. Så jeg vet hva du snakker om. At du sitter her, en 13-årig gutt her i Norge, sitter og ber oss tenke oss om, og jeg er helt satt ut, jeg. Jeg har sleit med å ikke grine der, liksom. Det er fantastisk. Fantastisk, man. Et godt menneske. Det som bor her inne hos deg, det kommer ut. Og det er kunst for meg. Nå skal vi stemme.
Vi trenger sånne som deg. Ikke bare har du talent for å rappe, men du har også ordet. Du er en poet. Jeg gleder meg til å se deg videre. Jeg sier ja. Du er en orkan. Ja, selvfølgelig er du videre i Norske Talenter. Takk skal du ha. Stå på og fortsett å spre budskapet ditt. Hvordan er det hjertet ditt nå? Så skal du gå ut for deg. Det er mye bedre enn nå, for jeg var skikkelig nervøs når jeg skulle på scenen i stad. Men nå er det mye bedre. Det var fantastisk. Fy fader, altså. Hæ? Der. Måtte Alex bare gå her nå? Det var helt